Enda en tåkete dag. Den tredje i Merida. Rett nok så har tåket lettet de to foregående dagene. I går så trodde vi ikke at han skulle det, men han gjorde noe det. I dag så tror jeg ikke tåken lettet. Uff, så kaldt det med tåket. Jeg tenkte jeg skulle vise litt av juledekorasjonene i Merida. Men først så vil jeg vise noe som er filmet i går, når det tross alt var ganske fint vær. De holder på å rive en del av den ene bilbroen med vatten. Jeg tror de skal bygge fotgjengerfelt på den. Det hadde jo vært veldig hyggelig. Så er det sånn type sånn spansk arbeidskjøretøy. De ser jo ikke mange av i Norge. Kjører rundt over hele byene. Det er noe som er det de har i hovedsak å bruke og transportere ting når de er på jobben. Nei, nå skal vi altså se litt fra veibroen i går, og så kommer det julestemninger etterpå. Ha en riktig, riktig god dag. Nå var en tur nede i sentrum for å sjekke julestemningen og se hvordan juledekorasjonene ser ut. Tidligere om årene har det vært i meste laget med juledekorasjoner i en by som har problemer med å betale rentabassikke. Men nå i år så synes jeg det var voldsomt lite. Dette juletreet her, det er sikkert ikke kommunalt engang, det er sikkert bar som har satt det opp. Hvis noen synes at det derene som står i London, det norske juletreet, ser ut som en agurk, så ser man dette her ut som en ekstra dårlig rotten agurk, for den er jo rød. Agurker og juletreer skal ikke være røde. Vi gikk nå på plassen, der var det en brandbil, eller ikke helt hva som skjedde. Jeg tror ikke det var store greiene. De lager så mye mat, så hadde gjerne tatt fyr i en smultgryde eller noe sånt. Det var i hvert fall ingenting å se. Og på plassene var det relativt lite julelys i forhold til tidligere. Jeg hadde satt opp denne med relativt fine lyssleden her da. Men en, ikke sånn 10 eller 20 av de, nei en. Men som sagt altså, Merida er jo en veldig fattig by. Så det er jo lurt å bruke pengene på de fattige i stedet for på juledekorasjoner. Så det blir litt mindre for hvert år som går. I fjor var det noe riktig mye mer enn dette da, men for to år siden da var det jo helt sinnssykt. Da synes jeg det var alt for galt å ha så mye lys og så mye dekorasjoner. Her på plassene har de til og med en gang i tiden vært skøyteis om vinteren. Produsert av en svært kjøleaggregat. Så isen den tinte jo på 5 minutter når de slo av det da. Det også kostet for mye for byen, synes jeg. Belysningen på ajudamentoen er jo til stede, men ikke i samme grad som tidligere. Det har vært mye mer lys der også tidligere. Puerta de Villa, der så det i hvert fall fint nok ut. Selv om det også er mye mindre dekorert enn tidligere. Men er jo ikke jeg så veldig glad i disse juledekorasjonene, det er en helt annen ting. Nei, jeg vil bare ønske dere alle sammen en riktig god jul hvis vi ikke snakkes før jul. Ha det riktig godt. If you don't have any art, you're pretty much lost.